Arild Svekinger. Mitt navn Egil Skallagrimsson. Fra Island opprinnelig, men bosatt på Vestlandet. Det vil si akkurat nå så jeg på vei ut av landet, så fort jeg kan. Ja, det en lang historie. Hvis jeg skal fortelle dere den historien, så må du kanskje først vite litt om hvordan lov og rett fungerer i vikingtiden. Så da lurer jeg på, hvordan tror du vi vikinger løser konflikter? Hvis jeg har en krangel med deg, hvordan tror du at vi løser det? Er det viktigst for en viking å ta hevn? Eller har vi en rettssak? Eller har vi kanskje en dansekonkurranse for å avgjøre saken? Hva tror du? Da må du trykke på et av disse valgene her. Hevn, eller rettssak, eller dansekonkurranse. Det du tror er riktig. Du må skynde deg litt for tida går. Ellers åpner du spor tilbake igjen. Hva tror du?